Det her Vetle Bukten, og han 19 år og lever med ADHD. Nå skal vi følge han gjennom en hel dag. Nå står vi utenfor huset til Vetle Bukten, og vi klar til å følge han gjennom en hel dag. Hei! Hyggelig! Hyggelig! Kom inn! Takk! Åja, det er her du bor! Her du bor! Du må vise deg rundt hvis du vil. Ja. Det er jo først og fremst gangen. Ikke så stort, så har vi boden her. Ja. Vi går videre, vi går videre! Her har vi kjøkkenet. Ja. Yes. Her lager du mat. Her lager mat, vet du, og styrer på. Og så har vi dass. Og så har vi da stua kombinert med soverom. Det er jo snedig. Det er snedig. Men, du hadde noe litt rotat her. Synes du det her er rot? Nei, jeg har aldri hørt på noe. Kutt det her. Det ble litt amper stemning. Amper stemning? Jeg går på skole, det gidder jeg ikke. Vetle, du må sko! Vetle Bukten, hva du syns om skolen? Skolen er kanskje det viktigste man gjør i livet, for det som former fremtiden din og hva du skal bli videre i livet. Og det er sykt viktig å ta skolen seriøst. For jeg mener at skolen er det viktigste, ok? Vetle Bukten, hva du syns om dem som ikke bryr seg om skolen? Nei, det er jo ikke smart for at skal få en god jobb i fremtiden, og du må ha fokus på skolen for å få gode karakterer, og komme inn på det rette studiet du ønsker, og ja, så de som ikke fokuserer på skolen, de er egentlig noen jævla idiot, jeg synes det! Hva du skal gjøre i dag? Nei, ingenting. Ja, kjent du fotballtrening? Ja, jeg tror jeg. Er du med i kantina? Ja. Hei, det er feil. Hvor faen har du tenkt det? Nei, ingenting. Ned. Hei. Leifari, hva du syns om Vetle Bukten? Jeg syns han blir litt for sur da, men... Sur? Med? Hæ? Nei, neste spørsmål. Leifari, er det noen problemer med å være kompis med en som har ADHD? Ja, det er jo da... Du kan ikke merke at jeg har ADHD en gang. Jeg blir aldri sur! Aldri sur, jeg viser deg ikke en gang. Håpløst. Bra, Leif! Takk! Yes, 4! Jublet du for en 4'er? Det er det verste jeg har sett! Hvor lenge du lister da, idiot! Hei, det er farlig! Hvor du har tatt det? Hei! Vi skal hente med av balkon, nå! Ok. Kom! Ser det ut som du kan få prøv! Nei, Leif Aril. Nå stekker vi på butikken og kjøper Domus. Og du skal være med. Men vi løper på en kod.
Hva faen gjør vi nå? Hei, du, kom inn. Ja, det gjør ikke noe. Altså, jeg ser at i går hadde dere ikke donuts, i dag har dere heller ikke donuts. Hva i helvete er det for noe? Jeg kan gå på lager og se om jeg har. Ta gjerne. Lager, liksom. Standard kommentar. Vi stekk. Det oppstod problemer på butikken. Hva som skjedde, Vetlebukten? Det var jo sånn at en Leif Arild, vi skulle ikke handle donuts. Men typisk butikk så har de jo ikke donuts der, vet du. Så spør på en fin og høflig måte, er noen donuts her? Ja, jeg kan gå og se på lagret, sa jeg dem. Jeg så jo bort på en Leif Arild og bare, lagret du liksom, vi stekk, I'm out of here! Det var en dritdag. Jeg gidder ikke mer stekk. Endelig. Jævla dritdag.